Hansen har i kommando med sin Volvo Lanka. Han har lånt av kameratene på. Det er lysestøt. Og vi har fått en gata som går i andre av sin klubbens reising. Thank you.
liv disse guttene her. Daniel Grøtbo. Anders Simonsen. Thank you.
hvert fall. Mann i røyken. Matchen. Det er mann i røyken. Her lukter det brent gummi. Ja, vi gir matchen en kjempeapplaus. Prøvde å rive autovernet med en 240. Og klarte ikke helt. Dere har gjort en kjempearbeid fundament rundt banen her, folkens. Tok en morstad, ja. Det så vi jo i går. Morstad, men det var vel ikke like pen inngang på den morstad tok i går som den. Thank you.
Hadde litt grann luft, han tørte å komme seg inn på eget maskin. Da. Kommer ut av bilen. Per Arne Enger kommer ut av ut og tar mot publikumshyllen. Får en skikkelig burning. Siste mulighet. Ligg nå mot normalen. Jannicke Syrén mottar publikums hyllest for sine mottning. Men i kommando har kjørt her i år. Under trening. Bare ut Bermingrud. Jeg mener jeg så alt. Og nyter sitt barnbarn. Marius Bermingruds eminente kjøring. Første løp i åpen klass. På andre plass, som koset seg litt og vinket litt, og senkte det og spilte kyss til Jannicke Syrén, der hun stod på spitteranen på vei ned mot denne diktoppen. Det var vår venn Marius Pettersen. Bermingrud står i alternativet med sin herlige lille person, Odur Søm. Og bare hører navnet. Det herlige sier han sitt. Og gnageren har hett oppe albogen. Tre, det er to rundt igjen! Marius Bermingrud! Nå har det bytt oss. Det er godt for ikke hylla. Flammen, de bygde så for anledningen som vil gjøre. Marius Pettersen. Bermingrud. Blir som omtrent som å kjøre junior trening. Er han dønn alene? Men han har en kamp. Vil mot av publikums hylløfta fra høyre og venstre side. Vigande, Marius Bermingrud. Herlig. Dere oppe i signalen. Thank you.
Team Zebra Gåsøy. Team Zebra Gåsøy. Hadde fått teknisk svart av i tillegg, hvis han hadde kommet til pass, Erik. Ute på siste runde nå. Kommer inn, nå blir klubbmester for Ennevold Drammen. Daniel Bluggen Olsen. Bil. En er en rallybil. Men vi er ikke sammen på målet, starten er godkjent. Det har brukt opp, sier han, hvor heller dere kjører rallycross her oppe. Ja, det er fire runder igjen med utvinningen og platen. Gang på gang. Du har meldt deg på, du har meldt deg av, du har kommet på platen, og du har kjørt alt. Sånn er det hardt. Ja, neste år blir det en del løp, så det var det som var kjønta på meg på da nå, det var takk til Rudar Thon, og vi takker Ulfatt for innkjøringen i Ulfatt. Vi har det litt fra Nørsland også. Det er nært av hvor Ulfatt har det. Jeg tenker ikke det er her hjemme. En runde igjen der i kommando da, for Erik Kristian Flaten. Stene Jørgen som har spisinter. Iversen. Yeah.
veldig moro å få være med på avslutningen av Bygås motorbanen. Vi gratulerer Rune Grønvold med A-finale seier. Applaus fra Erik Gisundsson. Vetland Store! Og...
Vi kjørte jo Det er flink gutt, Ole. Kommer det en passering? Det er 300 igjen. Jeg ser samme lampen, Torø. Men vi får, vi hedrer å komme Monica Solbakken, den blide jenten fra det blide Sørland, holdt jeg på det. Vi har en satt Camilla Dantar. Her er Sami Monsen. Det er en tur opp til meg, etterpå. Jo da, jeg biter ikke. Har ikke gjort det før, hva? Gjennom den igjen der! Ha det med, Store! Kan du gå inn i historieboka da, som vinner av Koina Eikersen damelandsturen i Dallet? Det gjorde du! Vi gratulerer Anne Bettstore, den beste av den. Første plass på klubbløpet for damer, Koina Eiker. A-plassen gikk til Camilla Tandberg. Finale damer, NMK Drammen. Ja, straks under startet kommando, Monika Haug, Tovengren. Var det noe søppel? Nei, det er biler. Hva er det jeg ser da? Nei, det er vi mann på bord. Men i kommando, Vismessen, foran dem, Monika Haug. Vismessen, foran dem. Og det er Vismessen, foran dem. Jeg tror det er en bil også skal gå i herreklassen. 333 i Lisbeth. Monika Haug på andre. Thank you.
passerer på fjerde og har en rundt igjen. Tre. Våre damer, og da får vi komme mot våre damer. Gratulerer, Liss Vessel. Andre plass til vår eminente starter, Tone Henriksen. Tredje plass, Døde Reising. Og det er også et håndverk i år. Tine Henriksen, Døde Reising. Fjerdeplassen vil gå til Therese Simensen. Sammenheng, så er det slutt.
Det ble klubbmeste for Nappmotor for Drammen. Vi heter Roger Iversen, Team Rosa. Andreplassen, Steffen Åsne, Barbecue Rosa. Tredjeplassen, Kjell Erland Håvik. Fjerdeplassen. Kom tilbake igjen, Rune Ellefsen. Også Team Rosa. Får femteplassen og sjetteplassen på Thank you.
Kommer det på, Sirik? Skal han ut på den siste runden i kommando? Siste runde, vi har mål. Hvem skal bli historisk for Koenarker? Det blir Morten André Fjerdeplassen. I Haugen. Og vi får en femteplass. Kristoffer Ringmøn. Vanligvis folkevognåker. Dette var med Volvo langt da. Vi har 46 kommet. Steinar Johannesen, vanligvis kjører Volkswagen boble, men kjører like fort med et Volvo langt da. Spiller ingen rolle hva du sitter i gutt. Passering nå, Steinar Johannesen, med masse hjerter og ripp og alt mulig. Går under i stedet. Vi har Mercedes.
Det er Thomas Moe. Det er Thomas Moe, og da skal Thomas Moe være på banen. Thomas Moe foran Steinar Johannessen. Det er siste løp ever. Du kjenner gutta.